kjører. Altså, problemet med hans bil er jo at han strengt her skulle vært avskiltet. Altså, han har hverken forsikring eller EU-kontroll på. Men bilen hans verker jo sånn. Han bruker den inne i byen, men jeg tror ikke jeg kan kjøre noe langkjøring med han. Han hadde også en bil som skulle vært på EU-kontroll. Manglet oblaster. Jeg vekte alltid søle på skiltet, sånn at det var uleselig akkurat der oblater skulle stå på. Jeg kunne lese av skiltet, men det var alltid veldig skjede på et spesielt punkt foran og bak. Slepte for at den møkken aldri kunne dette, og så lenge vi kjørte den bilen. Ja, jeg går ikke helt sånn. Jeg brukte teip bare i de rette fargene. Biler står og åker med skilt og på.